I denne videoen skal jeg snakke om den radiologiske vurderingen av tumores og tumorlignende lesjoner i knokler, både maligne og benigne. Og det skal baseres på vurdering av konvensjonell røntgen. Vanlige røntgenbilder er gode for vurdering av tumores og skal være første undersøkelse. Det er fordi man får summert i ett bilde alle data fra en knokkel som danner et bra bilde hvor det er mulig å vurdere tetthet av tumor, marginer, kortikal affeksjon, periostal reaksjon og så videre. Lange knokler skal avbildes i hvert fall i to plan, og man skal alltid ta en skråprojeksjon hvis det er affeksjon av ledd. Og det gjelder anatomiske strukturer hvor det er flere strukturer som overlappes, så er det best at man tar CT som første undersøkelse og så videre, supplement med MR. Det er dessverre slik at de som har få påvist et maligne tumor har allerede tatt et bilde tidlig i forløpet hvor det ikke var påvist, eller var ikke detektert tumor, men hvor man rett respektivt ser at det er tumor til stede. Det skjer i en fjerdedel av tilfeller. Det er viktig å skille mellom to ting, om en tumor er aggressiv eller ikke aggressiv. Og det ser man på når man vurderer marginer av tumor, om tumor er godt avgrenset, om det er smal overgangszone mellom tumor og resterende vev, eller og vurdering av cortex, om det er destruksjon eller bare ekspansjon og fortykkelse av cortex, og hva slags periostal reaksjon vi har i tumor. Det man begynner først med er anamnese og kliniske funn. Det er viktig at man får gode kliniske opplysninger fra klinikere om symptomer har oppstått plutselig, eller om de har vært lenge i flere år, eller bare noen få dager eller uker, om det er smerte, om det er hevelse, om det er tegn på fraktur og så videre. Alder på pasientene er også veldig viktig, og man kan se her at de fleste benigne tumorer ses i yngre alder, men det er noen også maligne som man gjerne ser i ung alder. Det er Ewing-sarkoma og osteosarkoma. Hos eldre pasienter er det mer vanlig med maligne tumorer. Lokalisasjon er også viktig, hvor i kroppen og hvor i knoklen, det vil si om en tumor ligger i diafisen, i skaftet, i metafisen eller i epifisen, og så også med tanke på om en tumor er ligger sentralt, eksentrisk eller i cortex. Her ser man skjematisk vanlig lokalisasjon av tumores i ben. Og det er slik at med god klinisk informasjon, alder av pasient selvfølgelig, lokalisasjon og vurdering av aggressivitet, kan man ofte stille en sannsynlig diagnose bare på et vanlig røntgenbilde. Da går vi videre til margin. Som sagt, smal overgang og velavgrenset lesjon tyder på en ikke-aggressiv tumor og en benign lesjon, mens dårlig avgrensning, bred overgangszone og uten sklerose tyder på en mer aggressiv og malign tumor. Det kalles også mølspist på norsk. Cortex og periost. Som sagt, kortikal ekspansjon og fortykkelse av cortex peker i retning av en benign prosess, fordi kroppen har hatt tid til remodellering av ben, slik at cortex ikke blir avbrutt eller destruert, mens maligne lesjoner som vokser raskt destruerer cortex, og det er ikke tid til
reparasjon av, av den. Periostal reaksjon. Det finns noe som kalles benign periostal reaksjon og malign periostal reaksjon. Av benigne så er det vanligvis med en unilamellær reaksjon, hvor det bare er lett, lett periostfortykkelse uten at det blir dannet flere lag eller andre formasjoner. Av maligne så er det mest vanlig med lamellær periostreaksjon eller løkskall, som man ser ved Ewing-sarkoma, perpendikulær periostreaksjon når tumor bryter raskt gjennom korteks og drar med seg fibrøst vev og kar, slik at det blir perpendikulære forandringer som står så 90 grader på ben. Det kalles også sunburst på engelsk. Så er det mest, de mest aggressive er, ses med en reaksjon som heter Codmans triangel, hvor lesjonen også bryter raskt gjennom cortex og periost og setter ben på strekk, og så dannes en triangulær struktur på siden. Vekstmønster også selvfølgelig viktig, om en ved follow-up så skal man se hvor raskt en tumor vokser, om det er vekst i det hele tatt. Raskt voksende tumor er sannsynligvis suspekte på malignitet, innhold i tumor. Forkalkninger og forbeninger ses ved bendannede osteoblastiske tumores og er ofte tegn på malignitet. Matklasspreg kan ses ved for eksempel fibrøs dysplasi og trabekulering, for eksempel ved gigantocellular tumor eller fibrøs dysplasi også. Bløteshevelse og bløtesreaksjoner omkring innvekst i bløtdelene, det er som eget tegn på malignitet.